veldig sjeldent vi får frie tøyler, og der noen kommer til oss og sier at vi skal bygge den beste bydelen i kanskje Norge. Hva kan dere tilføre det her prosjektet? Vi fikk jo frie tøyler egentlig. Så vi fikk gå inn, og så fikk vi putte inn ting som trampoliner for hopping, og så kan vi putte inn karuseller for snurring. Altså, du kan plukke inn de elementene som du vet er gøy, altså som er kul, ikke bare ting som ser bra ut og som kanskje et barn vil miste interessen for. Du kan bygge treningspark, ikke sant? Altså fitness. Så kan plutselig foreldrene gjøre noe mens barna er på lekeplassen. Og da har du synergier på utområdet. Og det tenker jeg er liksom unikt med det her området. Det å få anledning til å bygge den opp ut fra en sånn, ut fra vår visjon. Først og fremst synes vi at Verksbyen er et helhetlig prosjekt, der alle elementene for eksempel altså er ivaretatt, altså man har tatt hensyn til det når man bygger boliger i form av smarthusteknologi og energiforbruk og sånt, til å gå inn i boligen, så tar man det med seg ut til uteområdene. Og faktisk har lagt masse ressurser her i å bygge et uteområde som ivaretar mennesket der også. Og det tror jeg er unikt.